begravelsesbønnen. Det er en del av fellespliktene i islam. Det vil si det er en plikt på en del av samfunnet og ikke enhver individ som forfaller på resten så lenge det utføres av en tilstrekkelig antall individer. Hvordan utføres bønnen? Den avdøde plasseres foran imamen med hodet til høyre for kibla og føttene til venstre. Imamen bør stå ved hodet til mannen og ved midten av kvinnen. Begravelsesbønnen utføres med 4 takbir, hvor imamen rekker opp hendene sine for hver takbir. Etter den første takbir, så leser imamen suret al-Fatiha. Deretter i den andre takbir, så sender han for bønn på profeten fred være med ham, som i tashahud. Og etter den tredje takbir ber han omkring for den avdøde. Her er det best å følge de bønnene som er rapportert om profeten fred være med ham. Så skal han gjøre den fjerde takbir, og stå stille en liten stund før han avslutter bønnen med en taslim til høyre. Og hvis han gir en taslim til venstre, også er det fint, siden den ble rapportert i noen hadiser. Ved spontanpor, utover 4 måneders svangerskap, så kan det utføres en begravelsesbønn forførstært ifølge hadisene som sier et mistet foster utføres det en bønn for å få dems foreldre, så bes om tilvesselig og barmhjertighet. Det er også forskrevet og utført en begravelsesbønn for den fraværende av døde som det har forskrevet, og utføre en begravelsesbønn for den fraværende av døde som det har aldri vært bedt for ifølge det profeten, fred være med ham, gjorde da han utfører begravelsesbønnen for Negaus. Jo større antall individer som ber, jo bedre for den av døde, siden profeten, fred være med ham, sa hvis en gruppe muslimer som åpner 100 individer ber for den avdøde og går i forbønnen for ham, vil deres forbønn bli akseptert, og begravelsesbønnen for en vantro er ikke tillatt for alle. Den høyeste sier offeret aldri begravelsesbønnen over noen av dem, hyklerne som dør, og stå aldri ved hens grav, sannelig de har fornektet Allah og sende budde hans, sallallahu alaihi wasallam, og de døde som yldige.